Sot inn. Med på fjerde, 7 Skeie Samson. Trykker Djøsland på med nummer 5 Kviksøl. 9 Tusvær Victor svarer ut. Inn i den siste svingen her, så kjøres det mellom 9 Tusvær Victor og 5 Kviksøl. De kommer side om side. Djøsland drar i snorene her. Innvendig svarer 9 Tusvær Victor fint ut. Rundt den siste svingen her. Nå har de åpnet opp et par lengder nå ned til 2 Verdal Soding. I det med rett inn på oppløp, så kommer han først med nummer 9 Tusvær Victor. Tidlig på oppløpet her, med nummer 9 Tusvær Victor. Utvendig 5 Kviksøl. 5 Kviksøl går i nærkamp. 5 Kviksøl kobler grepet her tidlig på oppløpet. Midt på oppløpet her. 5 Kviksøl Kjetil Djøsland. 5 Kviksøl foran nummer 9 Tusvær Victor 2 Verdals Odin.